Jeg synes det utrolig morsomt at vi fikk det arrangementet her, både fordi vi har hentet mange innspill over lang tid, men nå vi liksom på jakt etter det enda mer konkrete. Vi helt i slutspurten, og jeg tror det var veldig nyttig også for både statsministeren, barnefamilieministeren og partileder Skei Grande å få høre en del av de innspillene som vi jo har hørt en god del av. Og det at det skjer i denne rammen her, i det som et kraftsentrum for både kompetanse og utvikling i landsdelen, det viktig.